For mitt arrangement så valgte jeg låta In a Sentimental Mood, først skrevet av Duke Ellington, og jeg liker den versjonen veldig fint, men jeg er litt mer glad i en versjon av Ella Fitzgerald, som er litt roligere, og jeg tenkte at jeg kunne kombinere de, kanskje gjøre det litt spennende og se hvordan det ser. Og så er det en jazzlåt som er litt kult å høre på strykere, synes jeg.